Hei og velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jahren og jeg programleder her i dag. Med meg i studio her Oddvar Linkas. Velkommen, Oddvar. Takk, takk. I dag så skal vi begynne på en ny bibelundervisningsserie. Ja. Og der temaet Jesus sine apostler. Ja. Men aller først så skal vi ha en liten oversikt over hvordan vi skal legge opp denne serien. Og så skal vi etter hvert begynne med den ene apostelen etter den andre. Ja. Vær så god, Oddvar. Ordet ditt. Takk, takk. Så ja, først og fremst vil jeg si at jeg håper at denne serien kan bli oppbyggelig og god for alle som ser og lytter. For etter hvert som vi tar fram forskjellige Jesu apostler, så vil du bli godt kjent med dem. Men ikke bare det, du vil også godt kjent med Jesus. Ja. For det var jo Jesus de gikk sammen med. Mm. Og det er veldig viktig at vi da får evangeliet ut gjennom dette her også, ikke bare for å fortelle at de var fiskere og sånn. Mm. Ja. Så jeg, først og fremst så har jeg jo selvfølgelig hentet opplysninger fra Bibelen. Det er jo den sentrale kilden vi har. Det er Guds ord. Men ved siden av den så har jeg også lest en del apokryfer. Og jeg har lest en del tradisjoner, historie, og også litt grann hva den katolske kirken skriver og forteller om apostlene. Så de er jo veldig opptatt av relikvier fra forskjellige apostler blant annet. Ja. Så jeg har tatt med litt av det også, så du kan få være med å følge disiplene helt fra de ble kalt av Jesus, og helt til etter at de har gått ut av denne verden. Så vi tror at du skal lære å kjenne dem som trofaste vitner for Jesus, som var utholdende, ydmyke, fine personer, som bevarte troen inntil enden. Ja. Ja. Det blir veldig spennende. Men jeg tenker at det er kanskje nødvendig å se litt på stedet der apostlene vokste opp og begynte å virke for Jesus. Ja, det var jo i Galilea som de vokste opp, og det var der de jobbet. Og jeg synes jo det er spesielt med det at de vokste opp i Galilea. Israel er jo delt i tre, det er nemlig Judea som ligger helt syd, så er det Samaria, og så er det Galilea som ligger helt nord. Og saken er jo den at det er ikke så godt forhold mellom dem som er i Galilea og Judea. Og heller ikke er det noe godt forhold mellom Galilea og Samaria. Mm. Og ikke noe godt forhold mellom Judea og Samaria. Så når en som bodde nede i Judea skulle opp til Galilea, så dro de ikke gjennom Samaria, men de tok en omvei og dro rundt og kom inn i Galilea. Ja. Såpass var det. Det var veldig, ja. For de som bodde nede i Judea, de påstår jo at vi er jødene. Mm. Når vi kom tilbake fra Babel, så var ikke vi oppblandet. Vi var ekte rase, for å si det sånn. Ja, ja. Og de lette etter slektslistene sine og fant at vi er ekte. Ja. Mens de som bodde i Samaria da, og oppe i Galilea, og ikke ble så, de var ikke så sikre på om de var ordentlige jøder. Nei. Og vi har jo det skriftet der fariserne sa, dere får granske selv og se om det kommer noen profet fra Galilea. Ja. Ja, så det var liksom ikke så populært. Men der vokste de altså opp. Og selv om han ble født i Betlehem i Judea, så var han en galileer. Ja. Og han ble jo kalt også galileer da. Mm. Ja. Israel er jo et veldig lite land, men hvor stort var egentlig Galilea? Det var enda mindre da. Ja. Ja, det er omtrent 2250 kvadratmeter. Mm. Galilea. Det er det kjøligste klima og den frodigste vegetasjonen da, i hele landet. Mm-hmm. Det er der. Og det skyldes at det er høye fjell der. Og mange vannkilder. Mm. Ja.
Så det er skille mellom den nordlige og sørlige delen av Galilea og den nordlige delen av bratte fjell opp til 1200 meter høye. Mens området i sør har fjell som er høyere, ikke er høyere enn 600 meter. Så man må på den måten skille mellom øvre og nedre Galilea da. Ja. Nordlige Galilea er et fjellplateau som er høyest i sør, men i nord går det ned til 500 meter omtrent. Nordlige Galilea er dekket av tett skog. Ja. Og lite bebodd. Mens den sørlige delen som består av flate områder og brede arter, de er mer gunstige for bosetning da. Så det er Galilea. Kan du si litt mer om Galilea i forhold til sånn byer og steder og sånn? Ja, når vi leser Bibelen da, og hendelser og sånn, så var den viktigste byen, det blir jo Nazaret da, og der Jesus vokste opp. Og så er du Kana i Galilea, der bryllupet var, vet du, og Jesus gjorde vann til vin. Og så er det hovedstaden i Galilea, hvis du kan si det sånn, det var Tiberias. Ja, Tiberias ble sjøens viktigste by, ja, og derfor fikk den også sjøen der, altså innsjøen da, fikk byens navn Tiberiasjøen, ja. Galileiske sjø. Ja. Ja. Og det er jo den vi ofte hører tales om og synges om. Ja, det er det, vet du. Og så har de da en by som heter Migdal, som betyr tårn. Og det sies at Maria Magdalena kom fra den byen. Akkurat. Ja. I Talmud så var det kjent som senter for fiskesalting og under navnet Migdal Nuja. Ja, så har du Kapernaum, det må vi nevne. Ja. For det ble jo faktisk det sted der Jesus virket ut ifra. Og i Kapernaum bodde Peter. Ja. Og det er mest sannsynlig at Jesus bodde mye hos Peter. I hvert fall så drev han sin virksomhet ut fra Kapernaum. Og når vi leser, kanskje vi kommer inn på det senere, når vi leser om at det står, det spurtes at Jesus var hjemme. Du husker den setningen? Ja, ja. Da regner man var I Kapernaum, i Peters hus. Ja. Ja. Men er vi klar da til å begynne å snakke om den første apostelen, Oddvar, eller? Ja, vi kan det. Det er vel ikke noe vits å si så mye om Galileiske sjøen, altså Tiberiasjøen da. Den ligger i alle fall langt under havflata, 210 meter under havet. Oi! Ja. Jeg trodde lenge at den lå litt høyere, men den ligger også under havflata da. Akkurat! Ja, og flesteparten av folk var jo fiskere der oppe på grunn av Galileiasjøen, vet du. Så det var mange fiskere, og det var jo fiskelag der. De tror jo at Zebedeus hadde et fiskelag med flere båter. Og at Jakob og Johannes, som var sønnen av Hannes, da, var i Hannes båt. Ja. Og så hadde Peter og Andreas i en annen båt. Men at Zebedeus var sjefen for alt det her, akkurat, tror de da. Ja. Men vi vet jo ikke sikkert det. Nei. Så vi kan godt begynne med førstemann. Ja. Men det er nok helt naturlig at flesteparten tror at vi skal begynne med Peter. Ja. Men det har ikke du tenkt. Det har ikke jeg tenkt. Det var en som bemerket seg før Peter egentlig. Og det var broren hans. Ja. Andreas. Så jeg tenkte vi kunne begynne med det. Ja. Og Andreas betyr mannlig. Nå tar vi litt av det betyr også. Ja. Mannlig. Og han var bror til Simon Peter da, og faren hans het Johannes. Ja. Det vet vi, for det står, salig er du Simon Johannes sønn. Ikke sant? Ja. Ja. De fleste av apostlene hadde jo før vært disipler av døperen Johannes. Og senere så ble de Jesu disipler. Og det er litt spesielt med det da, når jeg velger å nevne
Andreas. Selv om det var Peter som vanligvis nevnes først i forskjellige sammenheng, så synes jeg det er greit. Årsaken er for meg her er at Andreas ble et redskap til å vinne Peter. Ja. Han gjorde det. Ja. Så han førte Peter til Jesus. Mm. Tenk det. Ja. Men hva yrke hadde Andreas før han ble kalt av Jesus? Ja, det var nettopp det jeg snakket om når det gjelder dem som bodde ved den galileiske sjøen. Da. Det var veldig mye fiskere, og Andreas var fisker. Mm. Han var en fisker. Og de fleste av dem var sannsynligvis analfabeter. Ja. Selv om sikkert Zebedeus og hans sønner kunne lese og skrive. Det tror de. På grunn av at de var av litt høyere rang. De hadde kapital. Mm. Han drev fiskelaget. Ja. Mens de andre levde kanskje litt fattigere. Mm. Og de regnet med i hvert fall at de fleste av apostlene var analfabeter. Ja. Mm. Men hva var det egentlig som gjorde at Andreas kom til å følge Jesus? Det var jo det at det var ikke bare det Johannes forkynte, men Andreas må jo ha vært der når Jesus kom for å bli døpt. Mm. Og når Johannes sier, se der Guds lam som bærer verdens synd, ja. Da må Andreas ha hørt det der og der. Ja. Og sett at Johannes døpte Jesus, og så kommer denne dua da, den hellige åndskikk, kommer i dueskikkelse. Ja. Og så kommer røsten fra himlen. Ja. Dette er min sønn, den elskede. Andreas må jo ha hatt et veldig godt utgangspunkt for å komme til Jesus. Ja. Selv om han var sikkert en trofast disippel av døperen Johannes. Mm. Men det ser ikke ut som at Johannes prøvde å samle folk rundt seg selv. Han ønsket å lede dem til Jesus. Ja. Så selv om disse etter hvert ble Jesu disipler, står det ingen sted at Johannes var misunnelig. Nei. Nei. Tenk det. Nei. Står det ingen sted. I dag hadde det vært sånn, vet du. Ja. Ja. Det er sant. Ja. Men Andreas møtte vel egentlig Jesus personlig da han ble kalt? Fortell litt om den hendelsen. Ja, han gjorde det. Jeg tenker på det skriftstedet der også, når det står at når Andreas må ha vært til stede. Mm. Dagen etter ser han Jesus komme til seg, og så sier han, se der Guds lam som bærer verdens synd, sier Johannes, døperen. Det var om han, som jeg sa, etter meg kommer en mann, som har kommet foran meg. Ja. Ja, fordi han var før meg. Det var jo et merkelig språk da. Ja. Men Jesus, han har jo vært fra evighet, vet du. Så jeg kjente ham ikke. Men her er et lite spørsmål. Kjente ikke døperen Johannes Jesus? De var jo slekt. Ja. Og nå var Jesus 30 år. Ja. Jeg tror nok at han kjente den sånn etter kjødet. Mm. Men at det ble mer og mer åpenbart hvem han virkelig var. Ja. Jeg tror det ligger det ja. I det skriftet der. Ja. Men for at han skulle åpenbares for Israel, derfor er jeg kommet og døper med vann, ja. Så Johannes fikk jo se dua komme ned, og det ble en bekreftelse på at Jesus er Messias. Ja. Ikke sant? For han som sendte meg for å døpe, sier Johannes senere her, det var han som sa til meg, han du ser ånden komme ned og bli over. Ja. han er det. Ja. Så dette har Andreas hørt, vet du. Og det fikk jo mange opplevelser som pekte på at Jesus virkelig var den han skulle begynne å tjene. Mm. Men når vi hører Andreas nevnt, så blir ofte Peter nevnt samtidig. De er også nevnt sammen i forbindelse med Bibelens fortegnelse over Jesu apostler. Ja, det gjør det. Blir nevnt sånn, Peter og Andreas, ja. Jakob og Johannes, mm. det ble nevnt to og to. Mm. Jeg kan huske jeg hadde bibeltimer en gang over hvilke to personer som virket sammen. Mm.
Og det, folk var veldig interessert da, i å høre hvem Judas jobbet sammen med. Ja. Og jeg sa det at Judas måtte nok ha en veldig tøff type å jobbe sammen med. Ja. Så vi skal se hvem han jobbet sammen med. Vi kommer jo fram til det når kommer vi kommer så langt, vet du. Men det var altså Simon Zeloten som gikk sammen med Judas. Og han hadde jo vært en tøffing. Han prøvde å frigjøre Israel fra romerne med makt og våpen. Så han var en tøffing. Så Gud vet nok hvordan han setter sammen folka. Men tilbake til Andreas her, han hadde nok gått ned til fiskebåten ved Galileasjøen mange ganger, men den dagen så var det litt annerledes enn andre dager. Du spurte, vet du, når han møtte Jesus. Da kommer Jesus ned til stranda der. Ja. Plutselig får han se Jesus gikk ved siden av der. Han lurte sikkert på hva han gjorde nede ved stranda. Ja. Men det han gjorde, det var å kalle Andreas. Og det var noe spesielt med Jesu kall, vet du. Hver eneste gang så ser vi at han kalte med ganske få ord. Det var aldri lange prekener. Nei. Nei. Han kalte dem. Og det kan ikke ha vært så veldig langt fra land. De satte sikkert nota på garna. Og da skal vi se, det var... Du fikk høre et utfordrende ord fra Jesus i hvert fall. Følg meg. Ja. Veldig enkelt. To ord. Følg meg. Og så sier han, da vil jeg gjøre dere til menneskefiskere. Ja. De satt i båten og hele eksistensen deres, det var basert på den jobben de hadde som fiskere. Ja. Ja. Det var det. Det økonomiske ansvaret de hadde for hus og hjem, det lå der i fisken. Ja. Og så kommer Jesus og sier, følg meg. Ja. Men det som er så fint, det er at det overveide ikke situasjonen. Nei. Det hadde jo vært litt naturlig at de hadde gått hjem og snakket med kona. Ja, det har jeg tenkt på. Ja, det var. Og Peter var jo gift. Ja. Hadde i hvert fall en svigermor. Ja. Og det er klart at De overveide ikke situasjonen. Når Jesus sa, følg meg, stod de straks opp og følte Jesus. Ja. Det er enormt. Ja, det er det. Ja. Rett og slett. Det er veldig. Er det andre ting vi kan legge merke til når det gjelder Andreas? Ja, det er nok det. For at, vi kan se at Andreas var sammen med apostlene den dagen da Jesus reiste opp til himmelen. Han var det. Og han hørte at det... Ja, det er kanskje først jeg skulle nevne andre tingen. Det ser ut som Andreas var nære Jesus i mange tilfeller. Og at de yngre i flokken henvendte seg til Andreas hvis det var noe de lurte på. Ja. Vi har jo en av apostlene som var litt yngre enn de andre, tipper de på. Det var Philip. Og akkurat brødundret der Jesus møtte 5000 i ørkenen, der var det Philip som fant denne gutten som hadde fisk og brød. Ja. Men han gikk ikke til Jesus med det. Nei. Han gikk til Andreas. Ja. Og det er som om man sier nesten at Andreas, kan ikke du snakke med en du? Ja. Ikke sant? Så Andreas brakte budskapet videre til Jesus. Ja. Ja. Så antagelig så lurte han, er det nok til så mange, liksom, det lille her. Og så står det at han var fra det området også, står det, Philip var fra det området. Sikkert naboer og venner og slekt som sto rundt den. Og her står han med litt av kur med brød da, og fisk. Og skal gå til Jesus og tro at det blir nok til 5000. Ja. Så det var litt sånn. Men tilbake til det andre da, så var Andreas der når så Jesus for til himmelen, og at Jesus fortalte dem at dere må bli i byen, til dere blir ikledd kraft fra det høye. Skal vi tro at Andreas tenkte at har vi ikke fått kraft nok nå? Vi har vært sammen med Jesus i 3,5 år kanskje. Ja, ja. Og sett han har gjort tegn og under,
Og han har sagt at det jeg gjør, det kan dere gjøre. Mm. Og, men det er mange ganger som vi kan ha teorien. Ja. Men hvis ikke vi har kraften, ja. Hvis ikke vi har åndsatmosfæren og åndsåpenbaring, mm. så hjelper ikke om vi har læra. Nei. Vi må, og Jesus sa, det må bare bli i byen. Mm. Han sa ikke hvor lenge de skulle bli heller. Nei. Nei. Så, han var, så Andreas måtte nok drøye. Helt til han hadde fått denne kraften på pinsedagen. Og jeg tror det er veldig viktig for oss også. Så vi har nok litt å lære av apostlene. Ja, det er sant. Jeg tror det. Ja, absolutt. Ja. Men hvis vi skal vite noe mer om han Andreas, da må vi kanskje hente opplysningene fra andre gamle skrifter. Ja, det var det. Det var det jeg tenkte. Vi leser ikke mer i Bibelen om Andreas akkurat Nei. Sånn. Men i gamle håndskrifter mm-hmm. finnes det en del, og i noen historiebøker. Eusebius skriver at Andreas dro til en plass som lå syd i Russland, nær Svartehavet. Så etter at Jesus var reist til himmelen, og apostlene på grunn av forfølgelse ble spredt, mm. så reiste de til forskjellige steder. Mm. Og på den måten så har evangeliet kommet helt hit til oss. Egentlig. Ja. Så, og det blir påstått at relikvien av Andreas ble funnet i Konstantinopel på Justinias tid. Akkurat. Og denne byen så var sentral både for Sydrussland og Lilleasia. Og Konstantins apokryfer, det finnes apokryfer der, mm. den fastslår det. Mm. Den heter Andreas og Sankt Bartholomeus gjerninger. Mm. Den er på kryft da. Ja. Så jeg henvil til en annen bok som heter Martyrdom av Sankt Andrew. Mm. Der står det at han ble stenet og hengt i Cynthia i Sydrussland. Mm. Først stenet av, så ble han hengt etterpå. Så er det en tradisjon som sier at han ble tatt til fange og korsfestet ved ordre av en konsul. Mm. Og at konsulen, hadde hustru som hadde blitt frelst og totalt forvandlet ved Andreas forkynnelse. Wow. Så var vel litt fart for han det, vet du? Ja. Ja. Så Andreas ble da hengt på et kors som ikke var likt Jesu kors. Nei. Du har hørt navnet Andreas-korset. Mm. Ja. Det var sånn. Ja. Det var ikke sånn. Mm. Andreas-korset. Den tredje påstanden er at Andreas bodde i Lilleasia, der Johannes antagelig skrev evangeliet sitt, etter at han hadde vært en åpenbaring som Andreas hadde fått. Så han skrev altså, han også. Mm. En åpenbaring som Andreas fikk. Akkurat. Så da må jo han også ha skrevet det et eller annet sted. Ja. Det er selvfølgelig i den boka som vi nevner her, da, vet du, om St. Andrew and Bartholomeus skriftene. Mm. Eller så er det noe som heter Andreas gjerninger, som handler om en del ting som Andreas gjorde. Akkurat. Og den ble skrevet 260 år etter Kristus. Det er altså overleveringer da. Mm-hmm. Andreas har fortalt det og det, og så har de fortalt det og det. Videre og videre. Ja, derfor så blir jo dette mer sånn apokryfer. Ja. Så det blir det. Ja. Og der fortelles det at Andreas bodde i Hellas, eller Makedonia, og led martyrdøden der. Mm. Det er mulig at han først besøkte Johannes i Efesus og var der hos han en tid da, før han dro til Syd-Russland. Mm. Det er det vi vet om han etter skriften sånn. Ja.
Men du snakket litt om merkelige historier, eller katolikkene er opptatt av relikvie og sånn. Ja. Kan ikke du fortelle litt merkelige historier som finnes i forbindelse med Andreas der? Det fortelles at Andreas, her har jeg tatt ut av en bok om akkurat det. Ja. Det fortelles at Andreas en gang var nær ble oppspist av kannibaler. Oh. Men Herren berget han. Det er jo fint, vet du. Etter at Andreas først hadde lidd tålmodig, så ble han bunnet, ikke naglefast, til et kors, for at lidelsene skulle vare lenger. Han ba sammen med de kristne og gledet seg over at han på denne måten skulle få lide for sin mester. Og der står det at Andreas hang på korset i 2 dager, og oppmuntret troende til å fortsette å vitne. Og det står at Andreas ba til Herren om at han ville besegle evangeliets sannhet med hans blod. At også dette måtte bli til et vitnesbyrd om at Guds ord var sannhet. Det sies at han døde den siste dagen i november, men året er ukjent. Da hang han på korset. Da sa han like før han døde, ta imot meg. Jesus, som jeg så, som jeg elsker, i hvem jeg er, ta imot min ånd i fred i ditt evige rike. Det var liksom, det er avslutningen, det er det vi vet om Andreas da. Ja. Så, det er litt spesielt. Ja, det er helt sikkert. Ja. Det blir påstått at relikvien av Andreas ble funnet i Konstantinopel på Justinians tid. Denne byen var sentral både i Syd-Russland og Lilleasia. Konstantin begynte i 336 etter Kristus å lage et skrin eller en kiste. Ja. Og den ble fullført av sønnen til Konstantin da, ca. år 356 etter Kristus. Og den inneholdt relikvier av Timotheus, Lukas og Andreas. Akkurat. Det er den katolske kirken har mange merkelige ting som de setter sitt håp og sitt tro til. Da. Ja. Så de bygger jo kirker og saker over sånne relikvier. Mm. Men det er hva de vet, og ja, hvor sikkert det er, det vet vi jo ikke. Nei. Nei. Og med det så må vi si takk for oss her i dag, og på gjensyn.